kulturpsykologisk tilnærming til barns utvikling. Ja, vi ser at vi får litt mindre tid på disse kapitlene, men vi har nevnt det tidligere, vært inne på det. La oss bare dra på en måte denne analogien, eller hva det vil, fra Piaget inn i kultur. Psykologi, kulturpsykologi handler om kontekst. Det handler om at miljøet rundt oss påvirker oss, akkurat som biologien vår påvirker oss, og måten vi blir speilet på, og måten relasjonene vi har til omsorgspersoner, og hvor mye vi blir forlatt, og så videre. Alt dette er med på å danne oss som mennesker. Og kulturpsykologien skal ha oss ned til høyre. Den skal ha oss til det å være menneske sammen med andre mennesker, men også i en verden av artefakter, som det kalles. Artefakt er en gjenstand som er laget eller konstruert av mennesker i fellesskap. Så her er fokuset på at det kulturelle fellesskapet, institusjonene som omgir oss og så videre, er med på å påvirke oss som mennesker, en vesentlig del av den vi er. Og det er ikke så lett å se, fordi vi er en del av det. Vi ser jo ikke denne flekken vi står på. Så den kulturpsykologiske skole er da retter oppmerksomheten vår mot det at måten vi tenker, føler og handler på er også et produkt av omgivelsene våre, konteksten. Så hvis vi ser på biologien da, som en slags magnet som drar oss opp til et visst utviklingsnivå, og så kan man også se på kulturen som en magnet som løfter oss til det nivået kulturen er på. Det har vi nevnt tidligere. Og det er litt av ideen her, at vi blir sånn som naboen på et eller annet tidspunkt. Vi kommer til å tenke litt likt som naboen, hvis at vi utvikler oss normalt. Så vi blir konforme, vi blir like, og vi lærer oss å tenke på samme måte som det miljøet vi omgir oss med, og gjerne det landet vi bor i, eller den. Så ikke sant, hva man identifiserer seg med, om det er Norge, Skandinavia, Nord-Europa, Europa, Vesten, ikke sant? Vi har forskjellige tilhørigheter som også er med på å farge vårt blikk på selv og verden. Så det er en vesentlig del av utviklingen vår. Og så viser det seg at det å vokse ut av sin egen kultur er ganske vanskelig. Ikke sant? Så mens kulturen fungerer som en magnet opp til det nivå kulturen er på, så vil den fungere som en motmagnet hvis du har tenkt å bevege deg videre og begynne å kritisere din egen kultur, begynne å gå ut av kulturen og se på feil og mangler ved den kulturen, så vil resten av kulturen prøve å trekke deg tilbake igjen. Akkurat det samme som hvis du begynner å se på feil og mangler ved deg selv, så vil ubehaget ved det være så stort at det er veldig lett å gå tilbake i gamle mønster. Så dette er på et veldig sånn nært individnivå i forhold til terapi, altså det å endre seg, det å miste fotfeste for ikke miste seg selv, er forbundet med mer angst. Akkurat som barnet vil oppleve mer angst i overgangen til et nytt utviklingstrinn, så vil vi også det hvis vi skal plutselig begynne å se på oss selv som annerledes eller mer verdifull enn det vi har sett før, eller bare all forandring vil være forbundet med en viss ubehag, og da er det veldig lett å gå tilbake i gamle mønster og si at nei, det å utvikle seg, det fikk jeg det bare verre av, ting ble bare verre, nå føler jeg bare mye verre enn jeg gjorde før, så jeg går tilbake i de gamle mønsterne. Det er et poeng vi har på en måte vent flere ganger i forhold til alle disse teoriene vi har vært innom. Og dette kan vi også forstå utifra kulturpsykologien, som da er mer på å snakke om kultur, altså som et bestemt system av meningssammenhenger som ordner og gir form til menneskelig erfaring og virkelighet. Og det er også et begrep i det kapitlet er diskurser, som er en språklig praksisform som skaper et utsnitt av verden på bestemte måter. Så måten vi snakker om verden på vil forme vår opplevelse av den. Og hvis det skal dras inn i inn i klinisk praksis, så er dette relevant. Jeg husker ikke om jeg har sagt, men når jeg jobbet i ABU på en måte hjem til folk, da kommer du inn i en familie, og en familie har ofte en måte å snakke på, en diskurs, et språkspill, som på en måte definerer den virkeligheten som eksisterer i det hjemmet. Og ikke så sjelden så vil det være i forhold til barn, altså symptomer på skolevegring, vondt i magen, vondt i hodet
også egentlig fysiske symptomer som kommer til uttrykk. Og I de familiene så har jeg jo nevnt at her kan det være at den følelsesmessige kommunikasjonen, evnen til å løfte et ubehag, en følelse av å ikke bli hørt, eller bli mobba på skolen, eller være ekskludert, eller ikke føle man passer inn, det å gi det et språk, gi det en forståelse, kan løfte det opp. Sånn at vi kan se på det I stedet for at det blir vondt I magen, ubehag og frykt som bare rent kroppslig så jeg har sagt at psykologien handler jo om å skape mer språk og innsikt I det som foregår på innsiden hvis ikke så kommer det ofte til uttrykk som noe fysisk og da det ikke så sjelden at du har vært at jeg også har vært I mange familier hvor jeg tenkte at den eneste valutaen for eksempel språkspill I denne familien det går på fysisk smerte hvis det ikke noe som fysisk galt med deg så gjelder det ikke og vi har ikke noe særlig språk på det som psykisk vondt. Så derfor så snakker vi ikke den dialekten, vi kan ikke den dialekten, vi veier bare hva som fysisk vondt, og barna har da fysisk vondt. En eller annen skavang, et eller annet men, som på en måte skaper ubehag, så da kommer du inn I denne familien, så må du på en måte snakke et nytt språk, du må lære en ny dialekt, vi må se på andre aspekter som ikke bare går på hodepine eller konsentrasjonsvansker eller utagering eller de fysiske symptomene som til stede, vi må se om vi klarer å løfte det fysiske opp til en annen type innsikt, en annen språkspill som kanskje kan avhjelpe symptomene. Det jo litt av psykologiens oppgave. Men da risikerer du å endre en kultur I en familie. Det kjempevanskelig. Det å endre en kultur, altså en måte å omgås på. Og hvis du først skal gjøre det, så kreves jo det at alle I familien med på det på den snuoperasjonen. Og veldig ofte så har jeg mennesker da, som kommer fra et familiesystem og kommer til meg, et familiesystem hvor de typisk da, som jeg har snakket om kanskje, det å uttrykke følelse, det litt tabu, det orker vi ikke, det kan folk holde for seg selv. Så kommer de til meg og lærer at du må uttrykke følelsene dine, du må forstå dem, du må løfte dem opp sånn at det ikke blir til hjerteinfarkt. Og så sier de det funker bra I terapi, det funker bra I gruppeterapi, men når de kommer hjem så vil ikke dette familiesystemet, denne kulturen de en del av, være så interessert I dette. De har ikke bedt om at vedkommende skal uttrykke seg mye mer. Og det betyr at de også må begynne å se på sin egen væremåte og følelser og så videre, og det skaper så mye bølger på det havet og sier at du klin gæren, du må gå til psykolog, det ikke rart at du... Og så sier de at du blir dårligere av å gå I behandling. Så da vil ofte denne familien være et system som risikerer å kunne trekke folk som prøver å bevege seg ut av det tilbake til status. I noen sammenhenger så de nødt til å løsrive seg fra familiesystemet. Noen så fast innvevd I det, familiesystemet vil ikke forandre seg, og hvis de fortsetter å være der, så vil de på en måte bare gå I den samme hjørnet. De kan se det utenfra når de andre steder, men så fort de kommer tilbake, så fanges de av de samme mønstre, på sett og vis. Og sånn. Til en viss grad så vil de fleste oss kanskje kjenne igjen det på et eller annet nivå, ikke sant? Jeg merker jo at når jeg hjemme hos mine, jeg snart 40, ikke sant? Jeg 38 år, 37-38 nå. Så når jeg kommer hjem, så det veldig greit å være hjemme, men så plutselig så begynner moren min å vaske tøyet mitt. Og da plutselig tilbake til en litt sånn behagelig avslappet situasjon, hvor jeg tar litt mindre ansvar, at jeg regrederer litt, jeg blir en litt annen, og så plutselig så blir det litt utilfredsstillende for meg, og så må jeg tilbake igjen. Så det på en måte behagelig, men jeg faller tilbake I gamle mønster. Jeg kjenner det hvis jeg hjemme lenge, det jeg veldig sjelden da, men hvis jeg hjemme mer enn en helg, så skjer det et eller annet. Så jeg har tenkt at jeg avgrenser mine besøk hjemme til en sånn grei helg. Det forandrer seg litt når man får barn også, da endrer mønsterne seg. Men det helt klart at man en del av et miljø, og at dette som har omgitt oss påvirker oss. Og så man kan også tenke om kulturen generelt, da måten kulturen tenker på. Og hvis man tar konsekvensene, så vil man også kanskje måtte si at enkelte kulturer har enkelte ideer som ikke nødvendigvis gavner enkelte individer. Det vil jeg påstå, men da vil jeg kanskje bli anklaget for å være... Jeg vet ikke hva man får... Jeg vil si at det finnes kulturer som kanskje ikke behandler kvinner på absolutt den optimale måten. Det vil jeg kanskje si om min egen kultur også. Jeg vil kanskje si at det å henge... damer nakne på Narvesen ikke den beste måten å forholde seg til kvinner på men det å pakke det inn I uten å se det I det hele tatt det heller kanskje ikke den beste måten for at for likestilling og så videre så vi har litt sånn respekt for kultur og kultur påvirker oss og det vil på en eller annen måte forme individet og individets identitet så
Så jeg tenker at det en viktig ting å reflektere over. Så vi har altså gått ned til høyre her I denne modellen. Vi nede til høyre nå. Vi I den interobjektive. Vi menneske som borger I et samfunn. Altså konteksten påvirker oss. Det typisk Karl Marx og den sovjetpsykologiske skolen her, den historisk-dialektisk materialisme, som vanlig der nede. Ja. Mm. Ja. Ja, det var på en måte poenget med den første forelesningen, og det vi har prøvd altså. Vi har beveget oss gjennom alle disse kvadrantene. Vi har Piaget øverst til høyre, og vi har Daniel Stern som prøver å koble det venstre, det subjektive og den objektive siden, det indre barnet, teorien om barnets indre liv, og det vi kan observere og forske på. Så han tar det objektive og det subjektive klarer en bro der sånn. Vi har sett at mange av de teoriene etter Freud går ned til venstre der, og ser på det relasjonelle aspektet som en veldig viktig del av det å danne som menneske, og vi kan ikke bare se på libido og seksuell energi der oppe. Og så forteller noen kulturhistoriske skolen oss at vi også må ha et øye for konteksten som menneske vokser opp I, for det også en, la oss si 25% av hvem den de hvis vi vekter disse tingene likt, altså biologien vår 25, miljøet, eller vår opplevelse av oss selv 25, vår relasjon til andre 25, og miljøet 25, så har vi hele mennesket. Og når du da skal hjelpe en person, så bør du ikke låse deg til en kvadrant, det. Så vi bør lære oss å se hele bildet, og så har vi en utdannelse som innenfor en av de. Som regel, jeg har sagt at sosionomen typisk god her nede vi nå, på systemer og sånn. Psykologen typisk god på den venstre siden, den indre opplevelsen av å være, mens legen god på den ytre smerten, den fysiske kroppen. Sykepleieren har både det subjektive omsorg og psykologi som dere har, men også en del kunnskap om kroppen, så dere binder på en måte de to øverste kvadrantene. Som dere vil være I psykisk helsevern, så ville jeg oppleve dere som et bindeledd mellom legen og psykologen kanskje. Men ikke nødvendigvis, for alle forskjellige, noen ser dette, men sånn at dere har begge disse sidene. Og psykologi som et litt vanskelig fag, fordi det ligger midt I spenningsfeltet her. De nødt til å forstå alle disse kvadrantene samtidig. Og det det som denne elefantlignelsen, da, hvor at du ser at mange mennesker står, blinde mennesker står rundt og tar på en elefant, og så beskriver de et tykt bein, en snabel, en hårete dott som halen, og så vil de beskrive det de kjenner på helt forskjellige måter, men alle beskriver elefanten. Men det å vite at alle beskriver elefanten, det å ikke være blind, det jeg mener med å ikke forstå ting for fort. Og det, hvis dere klarer å bruke teoriene riktig, så klarer dere å se at hver teori sier noe fra hvert sitt synspunkt. Det har også et bestemt menneskesyn innbakt I sin vinkling til å forstå mennesket. Så en god eksamenbesvarelse vil ta høyde for dette, og vil markere at ok, jeg velger å se denne casen ut fra dette perspektivet. Det betyr ikke at jeg har glemt alle de andre perspektivene, men det betyr at jeg fokuserer på dette for å komme ordentlig I dypen her sånn. Jeg vel vitende om at jeg da reduserer en hel haug andre perspektiver. Det metateori, det vitner om evnen til å forstå at de forskjellige teoriene sier noe om den samme elefanten. I denne tilfellet så det barnets utvikling, og ikke elefanten. Så I det man ser det, og man klarer å på en måte koble teoriene til dette større bildet, så tror jeg man har fått god karakter. Så når du forstår ting for raskt, så mener jeg du forstår det utifra at plutselig så finner du ut at ADHD handler om at man fikk vepsestikk når man var 3 år. Og at det den eneste forklaring på ADHD. Det vil være en for rask konklusjon. Det tror jeg ikke noe på. Da tror jeg du har ignorert en hel haug andre faktorer. Så, ja. Vi kom til historisk dialektisk materialisme. La oss hoppe litt raskt over det. Altså, her kan man si at
la oss si, bevisstheten, menneskelig bevissthet, altså det som er kjernen I det å være, være menneske, det kan man utifra et naturvitenskapelig eller mer sånn, så si, øverste høyre kvadrant perspektiv, der hvor det han, Francis Crick, som som kjent for denne You're nothing but a pack of neurons, det at det menneskelig bevissthet handler bare om biologi som så kompleks at vi opplever å være noe spesielt. Mens den venstre sin sier at nei, mennesket helt særegent, det har en subjektivitet, vi kan elske, der den bevisstheten noe, noe metafysisk, noe som ikke kan reduseres til hjernefungering. Men så vil denne nederste høyre her, altså denne historisk dialektisk materialisme, vi sier at menneskets bevissthet og utvikling handler om at vi samarbeider og lager nye ting, artefakter, og I det vi har denne artefakten så klarer vi helt nye ting og forstår helt nye ting, og så bygger vi på det. Så den menneskelige bevissthet og menneskelig utvikling materialiserer seg I de tingene vi samarbeider om å lage. For eksempel I forhold til den forrige teorien om Daniel Stern, at vi plutselig klarer å lage et videokamera, som da gir oss helt nye muligheter I forhold til å forstå forholdet og analysere forholdet mellom mor og barn. Så dette videokamera gjør at vi plutselig gjør et kvantesprang I forståelsen av, av spedbarnet, fordi vi har klart å lage noe nytt. Så I det vi klarer å vi samarbeider, lager nye artefakter, og på det så vokser vi videre, og på sånn utvikler menneskeheten seg. Så det historisk dialektisk materialisme med Karl Marx som sånn frontfigur, kan man si. Og så kommer det videre til som heter Leontjev, som snakker om virksomhetsprosesser. Jeg tror vi skal, som noe av det samme, men så kommer vi over I det som heter sosialkonstruksjonisme. Mens virksomhetsteorien hevder virksomheten og det samfunnsmessige som fundamentale for konstituering av den menneskelige syke, fremmer sosialkonstruksjonismen språket som det grunnleggende elementet. Og da vi inne på dette, at språket, språkspillene våre, spiller en så stor rolle for hvordan vi forstår og hvordan vi skjærer verden I et bestemt snitt. Carol Gilligan skrev en ganske sånn, det synes jeg, den ikke på pensum, men hun skrev en bok som heter In a Different Voice, hun sånn feminist. Hun snakket om moralsk utvikling, og det synes jeg litt spennende, for det, hun spurte kvinner om de kunne ta abort. Og da svarer de ja, nei eller ja. Og så snarer de ja, men og så videre, og så det et langt svar. Og det mente hun kunne, at det var veldig sånn tydelig utvikling hos barna, altså at barnet går fra en sånn, det første svaret, du spør en ung kvinne, kan jeg ta abort? Ja, det kan jeg vel, jeg gjør hva faen jeg vil. Det det egocentriske svaret, jeg driter I alle andre, jeg kan gjøre som jeg vil. Det barnets egocentriske væremåte. Så vil neste trinn I en normal utvikling være etnosentrisk, så det betyr at det neste svaret du får, kan en kvinne ta abort, så vil barnet kanskje si nei, på grunn av Bibelen, på grunn av det å drepe et eller annet. Det kommer an på hva slags kultur de I. Svaret vil reflektere kulturen, så de blir etnosentriske, som betyr at vi konvensjonelle konforme, vi har blitt en del, vi tenker likt som de andre. Og så vil neste svar igjen kunne være mye mer nyansert. Ja, på den ene siden så kan man det, av og til så det beste av flere onder, og så får du et langt svar som mye mer nyansert, som ikke da bundet av kulturelle bestemmelser, men handler om en mye dypere refleksjon. Så kan kvinnen ta abort? Ja, nei, ja, for eksempel. Avhengig av den kulturen du omgir deg med. Da tror jeg vi lar dere ser tegninga, så at det viktig å ha vite at vi på en måte vevd inn I en måte å tenke på som vi kanskje skal være litt kritiske til innimellom.
hvert fall så vil det påvirke oss, og det jo det som all utvikling, eller all selvutvikling handler om å ta et skritt tilbake og se på seg selv. Enten du ser på måten du tenker på, måten du føler på, eller, eller hvordan alt det du driver med et produkt av kulturelle normer og så videre. Hver gang du gjør det, hver gang du begynner å analysere dette her, så frigjør du deg litt. Da står du litt utenfor deg selv og ser inn. Og det I denne observasjonen at vi på en måte kan endre oss, I stedet for å være på en måte bundet av det.